Så hvis vi skal sitte denne gangen, skal vi sitte sånn? Jeg vet ikke, jeg er litt sånn... Sånn. Du får ikke klappe. Jo, jeg tror du kan klappe hvis du vil. Maestro-plato, den tredje plato til Kaisers Orkestra. Den er jo kanskje den beste plato, kanskje. Det var tredje forsøk på å lage god musikk på innspilt på album. Vi hadde gjort en pang-debut hvor vi lærte jo alt dette med å spille inn på det nivået for første gang. I lag med Jørgen Træn i Dyper Studio i Bergen, så vi gjorde det jo igjen på Evig Pint. Og vi gjorde det for en tredje gang med Maestro. Never change a winning team, tenkte vi vel kanskje på den tiden. Vi var jo veldig fornøyd med det oppsettet, og det låt jo... Det låt bra, det var trygge omgivelser, og ja. Vi hadde jo klart det bra før med det opplegget, så hvorfor ikke prøve en gang til? Du var jo bedre forberedt på Maestro enn de fleste andre platene, så vi hadde jo øvd på forhånd. og jobbet med låtene, og til og med, jeg tenker jo musikalsk sett også, så tok vi det opp et nivå. Ja, vi hadde jo erfaring med, vi hadde spilt inn to plate, hadde litt studieerfaring, hadde jo spilt masse live. Endelig begynte det å gi litt sånn avkastning i forhold til samspilthet. Altså, vi var jo samspilte på vår måte på de to første platene også. De hang jo sammen, de liksom, men det var jo etter med nebb og klør. Nå føltes det som om det var... Det liksom gikk, ja, det var jo preget. Vi fikk litt hjelp til å lime sammen de delene som ramlet av, på en måte. Men det som hadde skjedd siden første og andre plater var jo at vi bare sett mistet en bassist som valgte, kan du si, livet foran bandet. Og det var et veldig riktig valg. Men han ville gi seg, det var litt fordi Evig Pint var ikke helt like mye i hans gata musikalsk som Ompa hadde vært. Han hadde akkurat fått barn. Og økonomien var dårlig, vi hadde spilt for utsolgte hus og måtte betale skjorter etterpå. Jeg husker vi spilte i Hamar, fullt utsolgt, og gikk 50 000 i minus. Så vi hadde liksom mistet kontrollen på det hele. Da. Så det er jo bare preget av masse rot og dårlig stemning, både i bandet, men også med crew og alle rundt oss. Så det var liksom... Og vi hadde akkurat begynt å spille utenlands på... Veldig små kapasiteter, kan man si. Så vi hadde begynt på null igjen. Og kom hjem og hadde ikke, liksom, ja, hadde ikke fått hyre og brukt tre veier på å være på veien. Og det, for å bygge opp noe helt nytt igjen. For han så ble det bare sånn at jeg kan ikke mer. Musikalsk så gikk det heldigvis fint for oss også, for vi måtte få en ny bassist. Så vi ringte han som vi ikke kjente, men som... Vi syntes det var den beste vi visste om, som vi hadde felles venner med. Og det var deg, Øyvind Storesund. Ja. Da må du fortelle hvordan du husker det, men jeg tror jeg ringte deg og sa, vil du være med? Jeg var jo med sommeren 2003 på sommerfestivalene, for da skulle Jon ut i fødselspermisjon, eller sånt, tror jeg det var. Og da var jeg jo med, spilte 5-6 festivaler den sommeren. Og så gikk vi hver til sitt, og så fikk jeg en telefon fra deg. Jeg ringte direkte etter han, ja. Han hadde informert oss at han måtte gi seg. Ja. Så gikk det bare noen minutter, for vi fikk jo litt panikk at vi må fikse dette nå. Ja. Og vi ringte rett til deg. Så, og da så hadde du... jeg allerede spilt, så det var jo naturlig, ja. Sånn sett, jo. På en måte. Men, for det gikk jo ganske bra den sommeren, synes jeg kan huske, så da fikk jeg den telefonen, og så tok det vel en stund før jeg måtte tenke meg godt om. Da. Jeg husker du trengte en måned, ja. Og det var veldig frustrerende for meg. Veldig lenge. Jeg hater ting som jeg må vente en måned, ja. På. Det er jo alt for lenge. Det visste ikke jeg at du, nei, var utålmodig, nei, på det. Nei, jeg var veldig tålmodig, for jeg maste ikke. Nei, da. Ja, nå gi meg en måned. En måned? Alt for lenge. Ja, men, nei, men jeg måtte tenke meg veldig nøye om, fordi jeg kom fra en litt annen bakgrunn og vant med å spille med mange band, og kom fra en jazzbakgrunn, liksom spilte med, plutselig med nye folk, og så var det nye folk der, og så var mye sånn jazzjobber og sånt som jeg gjorde, i tillegg til at jeg hadde Kloroform som jeg spilte i.
Så det var litt sånn nytt liv for meg hvis jeg skulle være med på det. Det var også for du skrev jo en mail om hvordan dette ble, og det skjønte jo at det var kom til å bli veldig mye. Det ble ganske altomslukende, og jeg så at hvis jeg skulle være med på dette, så må jeg jo nok dra i bremsen på en del andre ting. Så da sa jeg ja til det, og så var jeg jo da med på den juleturnéen den høsten 2003. Var det da vi sprayet alle vinduene med sånn julespray og sånn? Det ble julestemning. Stemmer det, ja. Nå begynner det. Så det var kjekt. All honnør til Jon. Må jo si det at to første platene og de første årene var Jon utrolig viktig for bandet. For han var musikeren og hans mest erfaring. Han løftet nivåen, pushet oss og fikk jo bandet til å henge sammen. Så at han var med oss fra begynnelsen var helt utrolig egentlig. Og så kommer Øyvind inn, som har på en måte, han kommer fra en annen verden igjen, men det blir et nytt løft, det blir et frisk pust inn på alle områder, sånn med både sosiale og ny måte å tilnærme seg musikken på, og det preger Meisterplater. Og det var en sånn ny sånn vitamininnsprøytning i bandet, føler jeg. Han kom med en litt annet uttrykk, og litt mye sånne ting har jo også med personlighet og ja, musikalitet. Og ikke til forkleinelse for Jon, for han er jo en dødsbra kontrabassist og har andre kvaliteter igjen. Men det var en sånn ny giv når vi gikk i studio, husker jeg, på Meister. Og jeg følte han samlet liksom bandet. Det var da først jeg følte liksom ble litt mer med gutter på en måte. Når han kom inn. Så det var veldig kjekt å ha han med. Jeg husker også at vi følte oss gode for første gang på den platen der. At vi liksom hadde knokket dette bandet. Ja, alt var veldig sånn tilrettelagt og veldig planlagt og øvd inn og sånt som jeg noen gang hadde vært med på. Vi har jo en sånn Rolling Stone-situasjon her, at du er jo han nye i bandet, selv om du nå har vært med i... Ja, altså 2023 med 20 år. så du er jo han nye, men finner jo aldri helt ut, husker aldri helt hva du heter. Men sånn er det jo i Rolling Stones også. De er jo 80 år, og der snakker de fortsatt om han nye, som bare har vært med de siste 60 årene. Altså, sånn blir det jo her hos oss også, og det er deg. Det var nok litt mer selvtillit på denne platen, og så tror jeg vi var veldig sultne på å... Hva skal jeg si? Sette... skape på plass igjen. Det er litt som en sånn revansjeplate. Litt fordi at Evie Pint var litt sånn... ikke helt 100%. Jan Ove følte at han hadde lagt noen av de sangene han lagde der var litt på autopiloten, eller på liksom Because We Can. Hadde noe beviser der. I tillegg så hadde han gitt ut en soloplate i 2004. Jeg hadde bare lyst til å gjøre en sånn singer-songwriter-style på engelsk. Rett og slett venstrehåndsarbeid, så da skal jeg det. Og jeg fikk tilbud om det av EMI og litt sånn. Jeg var litt charmert over det. Så jeg gjorde det, for jeg likte sånn Ryan Adams-style som var inne på den tiden. Så jeg syntes det også fremstod så enkelt i forhold til å lage kompliserte, nytenkende... Kaiser-musikk, jeg synes det var mye mer egentlig interessant og krevende. Så jeg, for meg så er kanskje Maestro, altså komponeringen av musikken, en reaksjon som er positiv på, etter den der soloplaten som jeg synes var så, egentlig så enkel. Og med det mener jeg ikke at det, så det gjorde jeg lett, og da var det så genialt og bra. Men det er bare at jeg tok litt lett på det, og det gikk jo helt fint og sånn som det. Men når jeg da samme periode kastet meg over komponeringen til Maestro, så var det liksom mye mer interessant å jobbe med sånn type musikk som vi lagde, med mye mer sånn karakter og annerledeshet enn det der tradisjonelle singer-songwriter. Så han var virkelig innbitt i forhold til den låtskrivingen der. Mm. Og han forsvant jo ned i kjelleren på Mono med lovnad om at jeg kommer ikke ut herifra før jeg har den første sangen til vårt neste album. Og der første to vekene kom det ingenting, husker jeg. Jeg satt sånn mandag til fredag, morgen til kveld, og satt med orgelet. Plutselig en dag så kom det, så var ok, så da lagde jeg Dieter Meiers institusjon. Når det først kom, så kommer det jo fort. Da kom den, ja. Jeg synes jeg minner om, når jeg første gang hørte den, i Haugesund, på en soundcheck, på byscenen der. Da var jeg nede i unna, altså i backstagen, og så hørte jeg...
Og så liksom, det var gjennom taget liksom, så hva faen er dette for noe? Dette håper jeg er oss. Ja. Du likte det? Ja, jeg bare altså, merket meg en gang, dette elsker jeg. Mm. Så gikk jeg opp, og så spilte du tromme, og så sto Jan Ove med en gitar, og så sto Martin Holmes med en gitar, med min gitar, og spilte det der riffet. Og så det, du venter egentlig på øyeblikkene. Det er noe med det, at jeg tror jo veldig på det. Du må vente og satse på at det kommer på et eller annet tidspunkt. Ja, hvis du jobber på den måten, sånn som jeg har lært meg å jobbe mye mer siden da, er jo at du kan legge merke til de øyeblikkene anytime. Og så fanger du de anytime. Du trenger ikke å sette deg ned for eksempel en hel måned en plass og vente på øyeblikket, sånn som jeg gjorde da. For da øyeblikket kommer. Men du sitter ikke der og venter på det. Nå kommer de øyeblikkene anytime, og så fanger de når de er der. Enten det passer eller nei. Og dermed når jeg da setter meg ned for å lage mer musikk, så har jeg fangt de øyeblikkene. Det er en ny, det er en annen, og det er sånn jeg har gjort i veldig mange år nå. Ja, men når du fikk den ene låten, da begynte liksom, da fant du nye låter, altså, da begynte det på en måte å balle på seg. Jeg gjorde sånn på de, jeg har egentlig alltid gjort sånn at jeg liker at den første sangen til den neste platen skal være retningstoneangivende og alt sånn, at på alle måter at den er heftig, den skal være til inspirasjon for resten av komponeringen, og så videre til bandet og til alle. Så det var Dieter Meiers institusjon som var den til Meister for meg. Jeg tror alle likte den når de hørte den. At det ble en sånn låt som bare satt i gang på en måte. Sånn, nå er vi i gang med noe nytt. Det opplevdes nytt og fresht og veldig utfordrende. Men faktisk har vi vært ganske gode på. Det er jo å alltid lage noe. Det neste vi lager er akkurat litt vanskelig. Nesten litt for vanskelig for oss. Vi må virkelig jobbe med å få armene rundt det. Og liksom kjempe for å altså få det til. En ting er å lære oss på heller det sånn, som enkeltvis, og så få bandet til å få det til. Og den sangen var en sånn en terskel. Ja da. Og når vi klarte det, så føltes det som et nytt band nesten. Jeg hadde jo litt mer nerve i forhold til å spille trekspill. Jeg hadde fått beskjed om at du må lære deg trekspill, altså. Skulle jeg spille på Maestro, Dieter Meier, Djævler og en tango. Den bærende trekspillingen. Ja, så det var litt mer sånn nervøst, men det gikk jo. Og så hadde vi, derfor så, det albumet ble bra, jeg synes at det var mange gode hits der. Med karakter. Ja, for meg Dieter Meier. Ja, det er en av de, Dieter Meier. Maestro? Nei. Ok, men da er vi usikker. Ja. Nei, KGB er for KGB, meg en... Jeg elsker KGB. Jeg synes den er fantastisk. Og så synes jeg faktisk... Djævler av en tango er sinnssykt bra. Ja, jeg er maestro i mine tre. Ja. Jeg har jo en morsom historie i forhold til når den sangen ble presentert for meg. Jeg hadde akkurat flyttet til Oslo, så hadde jeg i Københavnsgat, og jeg hadde tatt over leiligheten faktisk til Terje og Ragnhild på ett roms, som de prøvde å bo i. Og han var på Rockrytm, og hun skulle være student, og de funket veldig dårlig, så de kunne ikke bo der. Så tok jeg over den, og der satt jeg, og så, og så ringte han over meg en dag, så sa han, jeg har lagt et riff som du kommer til å måtte spille resten av ditt liv, sa han. Så sa jeg, ok, få høre. Og så var han, ok, vent litt. Og så la han telefonen, og så hørte jeg gjennom telefonen. Ja, hva tenkte du nå? Så tenkte jeg, ja, det der kan jeg godt spille resten av livet. Ja, jeg synes jo en av favorittsporene mine er jo... Ja, for så vidt Maestro, men vi har jo spilt den mye, så er vi kanskje litt sånn leien også. Men jeg synes jo for eksempel siste sporet på litt skift er litt herlig. Ja, litt sånn her dobbelgitar, litt sånn tung og sånn. Men den har jeg ikke spilt så mye, så... KGB, ja, da, synes jeg er en kule låt. Veldig kjekk å spille live. Dieter Meiers institusjon er en kult verk på den platen der. Jeg tenker det viktigste, kanskje for meg, er den Dieter Meier, egentlig. Ja. Også litt fordi altså, det var den liksom, første låt som du gjorde som var sånn
Et verk. Et verk, ja. På en måte. Den har på en måte, i stedet for sånn vers-refreng, mm. så har den tre deler etter hverandre som litt sånn uavhengige av hverandre. Vi begynte å snakke om komposisjoner på denne tiden, ja, i stedet for den neste låten. Nei, nå, dette en komposisjon. Ja. Den har et arrangement. På en måte litt sånn satser, på en måte. Ja. Tre satser har den. Det var et enormt overskudd live. Ja, ja. Det var da vi laget live etter Vega i den forbindelsen der. Og hele nye låtmateriale og bandet på et høyere nivå var jo, det var jo gøye konserter vi hadde. Ja, ja, det var superbra. Vi jobbet hardt, men det var liksom en opptur, det var en ny energi i hele greiene. Og det bærer i den fasen preger. Og det var en peak så langt. Og nå når vi ser tilbake, så synes jeg fortsatt den står igjen som en av de beste Kaiser-platene. Jeg klarer ikke å si hvilken som er helt best. Vi signerte jo kontrakt med Universal Tyskland i desember, eller november-desember 2004. Med tanke på at de skulle gi oss ut i Europa. Så vi hadde jo, utsiktene var jo veldig sånn grenseløse. Altså vi kunne jo liksom stå foran et sånt kjempegjennombrudd. Og det var jo ganske motiverende å vite at nå vil faktisk Universal Tyskland signere med oss og gi ut neste plate. Det passet jo veldig bra når vi ville prøve å bygge oss opp så mange hack som mulig i Europa, og at det er de som holdt i prosjektet på albumsiden. Jeg synes det var stas å være på et stort selskap, og feirte jo det, husker jeg. Vi hadde jo spilt en del i Europa, og nå fikk vi et europeisk plateselskap som skulle, stort major, som skulle være med og reise. Vet du hva? Nå ringer det. Jeg tror det betyr at vi skal ha matpause. To sekunder.